Hallo og velkommen til en ny healer-tester. I dag tester vi ut collateral damage. Vet ikke helt hva det går ut på, annet at det har noe med katt, og navnet får meg til å tenke at det kanskje er at vi skal ødelegge noe. Ok, vi skal lære oss. Ok, knock objects into the floor. Det høres jo enkelt nok ut. Ok, vi ser. Hoppe sånn. Oh gud. Oh no. Oh! Greit. No! Ok, jeg tror jeg kan slå mens jeg hopper. Boink! Boink! Oh wow. Det her som å være... Jeg som å være Fry og Lila. Ui! Ok, den ballen der oppe. Jeg har lyst til å rive den ned! Kom igjen! Ok, den får ikke på gulvet. Åh, jeg kan... jeg kan slå med begge potene. Jeg forstår. Da blir det mye enklere. Hurra! Bilde! Og det var et fint bilde da. Ok, den der var utrolig søtt. Hva det står da? Oh, jeg jump in the box! Whee! Oh my god! Ok, det var søtt. Herregud. Marvelous. Continue. I need more toys those humans will pay. Jeg har erfart at katter egentlig bryr seg så jækla hardt om leker. De er mer sånn her. Her har du noe som egentlig ikke er for å leke med. Her om dagen så tok Fry og leket med tue, for eksempel. Det er liksom... kjempespennende, Sven. Å, kom igjen! Jeg tror ikke jeg kan hoppe dit herifra. Nei. Åh, vent. Kan jeg et på den? New upgrade? SWAT increased. Ok. Regnbuesokker. Ok, det var litt vanskelig. Men det er det også for små kattepuser. Vent! What? A free upgrade? Hvor? Oh my god, det er jo et gigantisk hus her. Oh, jeg må følge pila. Ok. Hva kan jeg gjøre med den her? Oh my god! Speed! Nice. Hva er det her for noe? Åh, det er en ball der! Enda mer upgrades! Det er jo annen i den. Ok, de var sånn der. De må bort. Den var ikke noe pen.
You upgrade. Jeg føler jeg får veldig masse upgrades her nå. Kan vi rive ned TV-en? Å, den har lyst. Okay, kanskje hvis vi fjerner alle småtingene framfor først. TV! TV-en ramler ned. Kom igjen, jeg kan ikke ha bøker oppå her og sånn. Sånn. Nå ble det veldig fint å rydde her. Mye bedre. Jeg får lov til å se på den. Jo, hvor søt han er! Å, enda mer bøker. Bøker kan vi ikke ha oppå her. Det går bare ikke. Tenkte å ha kommet hjem til det her. Det er liksom bare, ja, TV-en ligger på gulvet. Alt ligger egentlig på gulvet. Å, jeg kan ikke hoppe dit. Men, jeg har en plan. La oss bare rydde bordet her først. Kan jeg hoppe opp på døra? Nei, jeg tror ikke det. Jeg fikk det til! Ok. Jeg føler meg kjempehøy. Kan jeg komme dit opp? Jeg tror det er så. Og det er ikke. Vi må rive ned veldig masse. Event. High value up. Hvor? Ok, jeg har ikke peiling hva slags objekt det kunne ha vært i. Kom igjen! Der. Ja, Space Cat. Nice. De har gjort det veldig fint her. Tar ting å knuses nå, dittene? Nei. Det har vært ekstra fint. En liten bonus, liksom. Oh! Det er noe å knuses. Tallerkena i alle fall. Jeg tror... Jeg ser masse... herlighet, hva stemmen min gjør. Men ja, jeg ser masse tallerkena bort på der. Masse bøker, da. Ok, det var fint. Jeg vet ikke helt hva det her er. I hodet mitt så er det poser med jord, men det ville stert. Om det at det er det, liksom. Kom igjen. Er det noen som overlever, så tar vi dem senere. Sånn som nå. Ingen tallerkener må overleve! Kan jeg hoppe? Ok. De kanskje må overleve lel. Så hva er det der oppe da? De hadde noe veldig mange fine planter her, egentlig. Ok, kom igjen. Ok, vi må ta det bokhylla der før vi gir oss, sant? Oh no. What? Vi er straks tom for tid. Vi rakk det.
Oh, maten de vil ha gjet etter å ha vært på jobb. Oh, sått. Get in! Oh, ja, ok, greit. Men jeg vil ha marken først. Oh, gud. Ok, det her var utrolig søtt. Se her. Åh, oh, nye items. Vi har revnet og sånn her. Kult. Favorittobjekt. Bok. Eller det var mange bøker da. Så det er jo så. Men jeg tror vi avslutter her. Vi kan jo fære opp i seng og pess før vi avslutter. Åh, oh, jeg kan gjøre det rett frem nå. Jeg har lært noe nytt. Kom igjen. Boink. Ok, det liker jeg. Dette var søtt. Takk for at du så på. Så snakkes vi i neste Hildur-testur. Der vi tester et nytt spill. Hva det enn er. Ha det bra.